Når jeg gikk på lærerskolen, så var det et banneord, dette å snu bunken. Disse lærerne vi møtte i praksis, som vendte bunken og begynte å undervise på nytt neste skoleår, de var liksom de verste lærerne. Som nettpedagog så ser jeg helt nødvendigheten av dette, og det er egentlig min basic ABC i forhold til å drive og lage nettkurs, det er at jeg kopierer det ene kurset fra det ene året til det andre. I denne videoen, som er praktisk orientert, skal jeg vise deg hvordan du kopierer en side, kopierer en modul og kopierer et helt emne, altså et helt kurs i Canvas. Og da er det forskjell i forhold til om jeg skal kopiere innenfor min egen organisasjon, eller om jeg skal flytte det over til en annen organisasjon. Jeg skal vise deg begge deler. Jeg begynner med å vise hvordan du kan kopiere et kurs eller en modul fra et kurs, kanskje det du holdt i fjor, til årets gjennomføring. Og da er jeg nå inne i Canvas, og jeg går til venstre, har et helt tomt kurs her, så går jeg inn helt nederst, og der står det innstillinger, og så trykker jeg på innstillinger. Borte til høyre har jeg nå knappen importer kursinnhold, og den trykker jeg på. Så øverst på toppen her, så skal jeg velge hvordan innholdstype jeg skal importere. Hvis jeg trykker på pil nedover, så ser man at man har mange forskjellige alternativer. Vi skal titte på noen få av de andre etterpå. Men det første jeg gjør, det er å kopiere et Canvas-evne. Trykker jeg på denne. Og så må jeg søke etter navn. Nå begynner jeg å skrive nett. Og etter hvert så ser dere at jeg får opp NettPed 2, som er det emnet som jeg nå skal bruke i min demonstrasjon. Jeg trykker på NettPed 2, og da så er spørsmålet, skal jeg importere alt innhold? Hvis jeg velger alt innhold, da er det sånn at jeg vil importere rubb og stubb med oppgaver, sider, quizzer og så videre. Hadde jeg trykket på dette alternativet, så ville jeg fått opp et spørsmål om jeg skulle forandre innleveringsfristene etter jeg hadde trykket på importer. Og da kunne jeg satt innleveringsfrister til den nye innleveringsdatoen. Dette kan du selvfølgelig gjøre individuelt i kurset etterpå. I dette eksempelet velger jeg den som heter spesifikt innhold. Og det er også her jeg trykker hvis jeg skal ha med dette med å skifte til nye datoer. Hvis det er et gammelt kurs, så vil det stå de gamle datoene her, og du kan skrive inn de nye innleveringsdatoene til høyre. Jeg skal ikke ha med dette her nå, så jeg trykker på velg spesifikt innhold, og trykker på importer. Så går jeg bort, og så trykker jeg på velg innhold. Da får jeg opp hvilke læringskomponenter fra dette Canvas-evnet som jeg kan importere. Jeg går nå opp på moduler og trykker på den pila foran. Hadde jeg trykket her, så hadde jeg fått med alle modulene i 10 moduler i dette tilfellet. Nå trykker jeg på denne pila, og så går jeg ned og så titter jeg etter hvilken modul er, og det er denne modul 3 jeg skal ha med. Og så går jeg ned og så trykker jeg på velg innhold, for jeg velger å bare ta med meg én modul fra dette andre kurset. Og så trykker jeg på velg innhold. Nå blir denne satt i kø i forhold til import. Ofte så tar det en minutt eller to eller tre, litt avhengig av hvor mye trafikk det er på din server. Og nå sier den til meg at nå er dette innholdet godkjent og importert. Jeg trykker nå på hjem, og så går jeg videre til knappen moduler. For her har jeg da denne modulen som jeg nå har importert. Nå er det da selvfølgelig viktig for meg, hvis det er i en annen kontekst, så må jeg gå gjennom det faglige innholdet og eventuelt forandre det. Men hvis det er en gjenbruk på samme type studenter, så er det nå egentlig bare tut og kjør etter du har gått gjennom de forskjellige innleveringsdatoene. Et tips her. Det er at det du ser foran deg på skjermen nå, altså disse sideoverskriftene, det er en innholdsfortegnelse.
Jeg kan gå bort her nå og trykke på tre prikker, og så kan jeg trykke fjern. Men det jeg gjør da, det å bare fjerne den overskriften I innholdsfortegnelsen. Og der har jeg gått på trynet flere ganger. Så en klar anbefaling fra meg, det at hvis du skal ha bort en side, ikke ta, bare ta den vekk fra innholdsfortegnelsen, men da går du inn, trykker på siden, og så går du opp på disse tre prikkene på toppen her, og så trykker du på slett. Og så trykker du på slett en gang til. Da fjerner du siden fra innholdsfortegnelsen, og da fjernes den også fra sidene. For du har nemlig den knappen her som heter sider, og hvis du hele tiden bare sletter sider fra innholdsfortegnelsen, så blir det fort veldig rotet om at det ligger mange tomme sider. Det ikke så viktig hvis du velger å ikke vise sideknappen til studentene, men hvis du velger å vise sideknappen for studentene, så det utrolig viktig at det ryddig inne I kurset ditt. Hvis du trykker på knappen hjem I Canvas, så skjer det litt forskjellig. Det avhenger av hvilke valg du som kurslager har valgt å gjøre. Du velger nemlig her borte til høyre, så velger du hjemmeside for kurset. Så jeg trykker på den knappen nå, så får jeg opp de valgene jeg kan velge. Moduler for emnet. Hvis du ønsker å komme rett til oversikt over modulene, så velger du dette alternativet. Det en grei løsning, da gir du oversikt med en gang. Jeg kan også velge å gå til oppgaveoversikt. Min personlige favoritt, det den som heter emneoversikt. Den bruker jeg alltid, for da kan jeg få en hjemmeside som jeg velger selv, og under, nederst på siden, vil jeg ha en oversikt over alle innleveringer av oppgaver og quizzer I kurset, basert på datoer for innlevering. Jeg mener det et veldig godt verktøy for studentene å holde oversikt. Ja, de kan gå på kalenderen og få den samme oversikten, men da blir det bare måned for måned. Jeg trykker nå på lagre, og da har jeg en helt tom side, og det som står under emnesammendrag, det blir automatisk generert I forhold til oppgavene du lager I kurset. Men denne siden som forsiden min, den akkurat nå helt tom. Trykker jeg på rediger, så kommer jeg inn I Rik teksteditor som vanlig, og kan skrive lage forsiden min. Men ofte, for eksempel på nettkurs jeg holdt tidligere, da kopierer jeg siden fra forrige gjennomføring. Nå skal jeg vise deg hvordan jeg kopierer en side fra et kurs til et annet. Her har jeg en forside på et kurs jeg underviser dette semesteret som heter IKT-MOOC. Hvis vi ser nedover her, så kan du også se hvordan forsiden ser ut, men du kan også se hvordan dette emnesammendraget ser ut I praksis. Her ser studentene mine når de skal levere hvilke oppgaver og kan klikke seg inn på de enkelte oppgavene de skal levere. Men det var ikke det jeg skulle vise her. Jeg skal vise hvordan man kopierer en side. Når du administrator, så kan du alltid trykke på den knappen som heter Rediger. Da kommer du inn I Rik teksteditor og kan kopiere innhold over. Min erfaring at det veldig problematisk å gjøre sånn her og merke innholdet. For det blir ofte ikke senest ut likt når du limer det inn på det neste stedet. Derimot, noe som fungerer veldig bra I forhold til min erfaring, det hvis jeg går ned her på denne knappen, det som HTML-taggen som gjør om til HTML-kode. Og hvis jeg nå tar Ctrl A inni her og markerer hele HTML-koden, og så trykker Ctrl C for å kopiere, så har jeg kopiert HTML-koden for siden som ser ut sånn som dette. Og nå tar jeg med meg denne HTML-koden over I sandkassa mi på denne nye siden. Nå jeg jo Rik teksteditor for å skrive inn skrift. Det gjør jeg ikke. Jeg går igjen ned på HTML-koden. Og så trykker jeg Ctrl V for å lime inn. Og så trykker jeg vekk HTML-koden-knappen, og så kan jeg trykke på oppdater emneoversikt. Og det du vil se her nå, det at nå har jeg oppdatert hele siden. Men ja, kanskje dette var kurset for 2022, så da må jeg gå inn og forandre datoer og innleveringsfrister og så videre. Og det jeg må huske på, det hvis jeg lenker til interne sider, så kan det bli problematisk I forhold til dette her. For den
koblet jo da mot en intern side I et helt annet kurs. Men så lenge jeg bruker eksterne lenker, sånn som jeg bruker på denne siden her, og filmer, ikke sånn fil, last inn fil, film I ditt kurs, men I stedet bruker embed-koder når du limer inn ting. Her har jeg embed-kode for en YouTube-film, her har jeg embed-kode for en PowerPoint lagret på SlideShare. Og da vil dette her fungere helt utmerket med en gang. I tillegg til å jobbe på Høgskolen I Østfold, så har jeg en toårsstilling på Universitetet I Bergen. Og når jeg utvikler en modul på Høgskolen I Østfold, så gjenbruker jeg den ofte I toårsstillingen min på Universitetspedagogikk på Universitetet I Bergen. Nå skal jeg vise deg hvordan jeg flytter med meg en kurs eller en modul fra en institusjon til en annen. Og da går jeg ned på knappen innstillinger helt nederst. Og denne gangen så skal jeg eksportere innhold. Da trykker jeg på knappen eksporter. Og så må jeg velge test eller emne. Jeg velger emne selv om det bare en modul jeg skal eksportere. Trykker på opprett eksport. Nå vil det gå en del tid for at dette lages på måte som en filpakke. En zip-pakke kan man gjerne kalle det for nettkurs. Nå var dette nettkurset mitt ganske lite, så det gikk ganske raskt, men dette kan ta brått 5-10 minutter å pakke sammen et helt nettkurs. Nå trykker jeg på ny eksport, og det dere ser da, det at nå lastes denne filen som en IMSCC-fil, den lastes ned til min lokale harddisk. Denne filen var nok ikke så stor, men jeg opplevde brått at denne pakka kan være på både 1 og 2 GB hvis du har store nettkurs. Så pass på at du har plass på harddisken. Nå har jeg forflyttet meg over til Universitetet I Bergen og deres Canvas-installasjon. Og nå går jeg på innstillinger her, og denne gangen så skal jeg jo importere kursinnhold. Så jeg trykker importer kursinnhold. Og så går jeg igjen opp på toppen og trykker på pil nedover, og nå det Canvas eksportpakke for emne som jeg skal hente inn I dette Canvas-emnet. Så da trykker jeg på den, og så må jeg bla meg fram, og så må jeg finne ut hvor på harddisken min jeg lagret denne fila. Den ligger på nedlastinger, og så velger jeg den fila, og så trykker jeg på åpne. Og så må jeg velge om jeg skal ha alt innhold eller spesifikt innhold. Alt innhold, da kommer hele kurset. Spesifikt innhold, da kan jeg få lov til å bare ta en modul, og også her kan jeg justere hendelser I forhold til innleveringsfrister. Det tar jeg heller ikke med denne gangen, og trykker på importer. Da settes den I kø hos serveren, og så importeres den. Så har det gjort det, og da trykker jeg på knappen «Velg innhold». Og da går jeg igjen bort på denne pila. I denne sammenhengen så var det bare en modul. Jeg trykker på den modulen, og trykker på «Velg innhold». Og nå settes den I kø igjen, for nå å importere alt innholdet over til dette Canvas-kurset. På Canvas-installasjonen til Universitetet I Bergen så det sånn at de har en høyere grad av godkjenning av kursinnhold, så jeg får beskjed her om 3 problemer som den har funnet I importen av denne modulen. Og da må jeg gå gjennom og trykke på disse 3 problemene, og så må jeg trykke meg gjennom og se hva trykke på link til de 3 problemene. Og da går jeg inn, og ofte det bilder som mangler. Og da må jeg ta og gå inn her på rediger, og så må jeg slette det bildet som jeg så ikke komme. Tydeligvis skjedde en feil med et spesifikt bilde her. Sånn. Og så må jeg gå inn I Høgskolen I Østfold-versjonen av kurset mitt, laste ned den bildefila, og så må jeg laste opp den bildefila på nytt igjen her, og så trykke lagre etter jeg velger hvor stor utsnitt av skjermen det bildet skal vises på. Og på den måten så jobber jeg meg gjennom eventuelle feil. I denne filmen har jeg altså vist deg hvordan du kopierer et helt kurs, hvordan du kopierer en modul, eller hvordan du kopierer en side, og hvordan du eventuelt tar med deg kursinnhold fra en institusjon til en annen.